Se på lagen som kommer her i sort og hvitt. Det Odd, det laget i hjertet. Odd Fan TV, Odd Linus. Vi har jo snakket sammen før om en viss Tobias Leveritsen. Jeg skal ikke si noe mer, men hva sier du? Det deilig. Nå håper jeg at det har løsnet ordentlig for ham. Jeg trodde at det skulle løsne for ham mot Rosborg. Det gjorde det ikke, men nå håper jeg at det ordentlig har løsnet for ham og at han fortsetter det her. For det her var jo fantastisk. Ja, han er solklart Odds beste spiller, skorer 3 mål. Og, det fortjent også, synes jeg, for han har spilt mye, men har ikke fått det til. Jeg har ikke likt han så mye på grunn av det, fordi at han har spilt så mye uten å klare det, men nå håper jeg at det løsner, og det, jeg synes også det fortjent at han får det til når han begynner å bli i 24 eller noe sånt, så må han jo komme i den formen, og det har han begynt nå. Tror du Tobias kan være svaret når Odd trenger en erstatter etter Bakenga, eller hva tenker du om det? Eller er det for tidlig å si? Jeg synes det er for tidlig å si akkurat nå. Fortsetter han sånn her i neste kamp, så mener jeg at da er det greit. Men akkurat nå så mener jeg at det er for tidlig å si, men at han skal få lov å få spille i Trondheim, som er neste kamp, og det synes han fortjener etter denne kampen. Mm. Odd tar 3 viktige poeng mot et lag som ligger sånn cirka på samme plass på tabellen. Klatter vel opp på 9. plass, men det er ikke langt opp. Er du litt optimist igjen nå i forhold til å kunne kjempe om litt Europacup-plasser og sånn, eller er det for langt opp sånn du tenker? Hvis Tobias fortsetter sånn her, så kommer det til å bli Europa neste år. Jeg føler at Tobias på en måte ble brukt for mye før, og at det ikke lønte seg. Nå har han virkelig blitt å finne formen. Nå føler jeg at hvis han fortsetter sånn her, så kommer det til å bli Europa neste år. Mm. Fra 1 til 10, hvor god var han i dag? 9. Ikke 10? Nei. Jeg får en 9. Ok. Takk skal du ha.